Velkommen til ukens WebTV og dagens markedsrapport fra Investec, mandag 16. september. I dag så skal vi se på det tekniske bildet for Oslo Børs, og daglig leder Christian Hartu skal også se på Ville Wilhelmsen, som ligger i modellporteføljen. Den også med i ukens tradingidéer. Vi skal se på Stockholmsbørsen og København Fondsbørs, men aller først så tar vi en titt på det amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en svak stigning i markedet på fredag for S&P 500, som endte på 5626 poeng, noe som en oppgang på en halv prosent. For ukens meldet viste indeksen en oppgang på 4%. Dette var femte dag på rad, indeksen steg. S&P 500 ligger i en stigende trend på mellomlang sikt, men nærmer seg nå motstand ved 5660 poeng. Dette kan gi en reaksjon ned, og støtte det har vi ved 5230 poeng. Brudd på et av disse nivåene vil kunne signalisere videre retning. Indeksen er samlet seg teknisk svak positiv på middelslang sikt. La oss da gå til fredagens sending med daglig leder Christian Sveen Hartu, som skal se på Ville Wilhelmsen, som ligger i modellporteføljen, men aller først så blir det en titt på Oslo Børs. Vi starter med å se på hovedindeksen Oslo Børs. Og indeksen den ligger jo i en ganske bred stigende trend her på mellomlang sikt. Det er motstand på 1460 poeng, og det er jo også all time high, så vi er ikke mer enn 4,7% unna toppnoteringen til børsen. Og det er litt spesielt egentlig når man ser på Hausindeksen, så kan det virke som at vi er langt nede, for den viser en overvekt av pessimister både på kort og lang sikt. Vi har en hause på kort sikt på 35 og en langsiktig hause på 42. Så det er en overvekt av aksjer som gir salgssignal på børsen både på kort og lang sikt. Så at indeksen da ligger rett under toppnoteringen, det er egentlig litt grann spesielt. Vi går over til modellporteføljen. Her har vi jo disse aksjene som ligger i porteføljen. Ville Wilhelmsen, trykker på den, ja. Ligger jo i en fin stigende trend her. Den ga faktisk to salgssignaler fra doble topper som ikke traff. Og nå ligger den jo helt oppe og holder på å bryte da en rektangelformasjon som går inn i her. Skulle den bli brutt, så vil man få en grønn pil. Og det kan være et spennende signal. Jeg synes også det er morsomt å titte på Ville Wilhelmsen og titte innom nøkkeltallene på den. Og spesielt se på dette her med bokført egenkapital. Det gir en liten sånn trygghetsfølelse. Det er ikke noe vi fokuserer på når vi plukker aksjer til modellporteføljen. Men for dere som kan ha en liten tvist og egen strategi, så er typisk dette her som jeg synes er interessant å se på. Så her ser vi at Ville Wilhelmsen, de har en egenkapital på 27 milliarder, og reelt sett så er dette også enda litt høyere. Det er en rettssak som har gått nå, fordi de mener at det er noen familiemedlemmer som ønsker å få ut litt verdier. Men i hvert fall så er det de oppgir som egenkapital er 27 milliarder, og man betaler 18 milliarder for selskapet. Så det er på en måte mer verdier i selskapet enn det man betaler for hele selskapet. Så man betaler da 70 øre kronen for verdiene. Så hvis de hadde bestemt seg for å løse opp hele selskapet og si at nå deler vi ut alt til aksjonærene, så hadde man da betalt 70 øre kronen for verdiene i Ville Wilhelmsen. Og når man kombinerer det med en price earnings på 3,4, altså man betaler 18 milliarder, er 3. Altså, da kan du gange opp årsresultatet med 3,4 ganger. Det er også fryktelig lavt. Det betyr at du får tilbake igjen pengene på 3,5 år, basert på årsresultatet. Så det er gode nøkkeltall da, i aksjen, og det kan gi en trygghet når man sitter sammen med porteføljen. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Ville Wilhelmsen, og Ville Wilhelmsen hadde en positiv utvikling på fredag og steg med nesten 2%. Det ble også en positiv utvikling for Oslo Børs en del. Hovedindeksen endte på 1407 poeng, noe som er en oppgang på 0,9%. For ukens meldet viste indeksen oppgang på 1,5%. Går vi videre og ser på København Fondsbørs, så ble det en positiv utvikling der på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 2372 poeng, noe som er en oppgang på 1,5%. For uken som er helhet viste indeksen oppgang på 4,3%.
Kjøpen av fondsbørs ligger i en stigende trend på mellomlang sikt. Indeksen har støtte ved 2325 poeng. Samlet sett så er indeksen teknisk positiv på middelslang sikt. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så ble det også en positiv utvikling der på fredag. OMX Stockholm Pi endte på 984 poeng, noe som en oppgang på 0,9%. For ukens møte viste indeksen oppgang på 2,5%. Stockholmsbørsen ligger i en stigende trend på middelslang sikt. Den har motstand ved 1010 poeng. Støtte det finner vi ved 966 poeng. Et brudd på et av disse nivåene vil kunne signalisere retning. Indeksen er samlet sett teknisk svak positiv på middelslang sikt. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse inne på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad. På gjensyn.